Ja, takk Stian. Ja, vi skal ta og gjennomgå. Ja, som sagt, en revisjon. Mitt navn er Øyvind Haugland. Jobber som fagressurs på drift- og vedlikeholdsseksjonen ved Vesenet. Ja, Frank Jørgensen. Jeg jobber som fagressurs på utbyggingen av EVVS. Ja, vi skal ta dette her litt i tospann. Nå har jeg vært forfatter begge to. Jeg skal begynne litt kort med fri og frisk vær. Det var en rapport som vi utarbeidet og laget i 2015. Jeg sammen med kollega Ingrid Gjelle. Og når vi laget den i 2015, så var det egentlig hovedfokus på utbedring av hinder knyttet til ja, konfliktområder med stikkrenner, kulverter og den type hinder som Trond egentlig snakket mye om, med hovedfokus på utbedring og en eksempelsamling rundt det. Da. Og så har det gått litt tid siden det. Vi har fått litt mer erfaring, kunnskap. Det har blitt mer fokus på det med restaurering. Og det har egentlig da dukket opp et lite behov for å revidere denne rapporten med litt nye elementer. Så det vi da har gjort, det er at vi har prøvd også å se på rapporten med litt nytt blikk, og se på, basert på innspill fra både interne ressurser og eksternt, på hva er det egentlig tema som man bør ha med i en sånn rapport om frie fiskeveier. Så som nevnt, så er meg og Frank, vi jobber som fagressurser, så vi har da gjort den jobben her på vegne av transport- og samfunnsseksjonen. Prosjektleder her, Ola Rosengeide og Lene Jakobsen. Så vil dere se etter hvert som vi går gjennom rapporten at den har fått en litt ny oppbygging med nye kapitler og en del oppdatering. Så vi har prøvd så godt vi kan innenfor prosjektets ramme da, og prosjektets størrelse egentlig også, og egentlig gå så bredt ut som mulig med å få innspill og involvering av fagpersonell både fra Miljødirektoratet, NVE, statsforvaltere, forskningsmiljøene, NMBU, NINA, og ikke minst interesseorganisasjoner som Jeger og Fisk og andre. Så vårt håp da med denne her er jo at den skal være et hjelpemiddel, og kanskje enda et verktøy i den verktøykassa for å sikre frie fiskeveier knyttet til samfunnsprosjektet. Da. Ja. Ja, nå har vi vært så heldige at vi klart faktisk å få den ferdig. Ola, han sitter oppi der. Han gjorde så vi fikk publisert den 19. altså på fredagen, så den ligger nå på nettet, så den er rykende fersk. Tidligere her så skulle jeg presentere den rapporten her før den var ferdig for direktoratsgruppa for vannforskriften og referansegruppa. Og da fant jeg at vi må ha et bilde av fisk og kulverta. Er det noen her som har jobbet med KI eller bruker det de studerer? AI-KI? Nei. Det samme var det når jeg spurt referansegruppa. Men jeg prøvde da også å legge inn kulverter og fisk for å lage tegning til meg som jeg kunne bruke. Jeg spiller da. Takk videre, takk. Der, ja. Og ofte når du spør om noe, så er det viktig å legge inn riktig. Altså kulverter ble jo lagt inn i flertall. Og det, jeg håper ikke at vi bommet så gærlig med den rapporten. Og da, når det gjelder selve rapporten, da, så er det, har vi fått inn noen nye deler. Og en av delene er etablering av frie fiskeveier, altså på nye veier der det bygges. Det er nyhet. Og samme gjelder det med vurdering av miljøgevinsten. Det, og viktigheten av å vite hvilke verdier som er i
vassdraget. Det er også en nyhet. Og tidlig i prosessen så kom det fram det med lovverk og saksbehandling. Det var det ingen av oss som er ekspert på lovverk og saksbehandling, men vi har fått god hjelp og oppdatert lovverk og saksbehandling da, og prøvd å få det så enkelt som mulig. Men i en sånn rapport så er det vanskelig. Det er mange som er interessert i fisk, og det er mange som er interessert i det en helper med, så problemet har ikke vært å få nok til rapporten, men det er å klare også å begrense innholdet i rapporten. Og så er det litt det som han, Trond snakket om, hvorfor det er så viktig å ivareta fiskens frie vandring. Og det går på rett og slett på det med barrierer. Men det som er spesielt med fisk, da, det er jo i forhold til andre dyr, det er at den elva bekka, det er jo lukket system, og fisk har svært sjeldent eller aldri alternative ruter, dersom det skapes et vandringshinder. Det er kanskje da åren som klarer å komme seg rundt, men det er vel ikke mange plasser det heller. Og så har vi en forklaring på hva et vandringshinder er. Nå er det en Øyvind som har lagt inn den fisken her, så ja, det der kan ikke jeg. Men det ser noe ut som en prøve i hvert fall. Det gikk dårlig i hvert fall. Og samme gjelder når den skal opp en kulvert. Og så spurte jeg en ingeniør til oss, hvorfor ble rørene lagt sånn som det her? Hvorfor kan den bare legge rørene mye lavere? Jo, tidligere så var det sånn at hvis du legger røret høyt, så slapp den å få gjentetting og kvist. Og sånn. Har du et vannspill på nedsiden, så vil det stappe seg, og så vil det fortere tettes igjen. Altså, det er bedre i forhold til drift av røret. Og så kommer det som kom ganske tidlig i prosessen, og det var spørsmålet om vi kunne si litt om lovverket, for lovverket er veldig omfattende. Og det er vanskelig å vite hva som det skal søkes om, hva som du er nødt til å vurdere i en søknad, hva er det sektormyndighetene gjør, og hva er det utbyggerne skal gjøre. Og det aller første som folk har nødt til å vite om, det er vannressursloven. Vannressursloven skal ivareta alle allmenne interesser. Og Det er ingen som eier vannet. Vannet er en felles ressurs. Du kan ha en rettighet, men ingen som eier vannet. Og der er det sånn at vannressursloven skal sikre samfunnsmessig forsvarlig bruk og forvaltning av vassdrag og grunnvann. Er det noen her som føler at de representerer allmennheten? En. Der var noen nedpå, ja. Er noen som vet hva en allmenn eller hva en allmenn interesse er da? Et eksempel? Ingen? Nei. Friluftsliv, ja. Ja, kjempebra. Da med hvis du skal padle, hvis du skal fiske, hvis du skal bade, så er det sånn at den vannressursloven ivaretar det da, at du har mulighet til det, at ikke det elva eller vannet ditt blir ødelagt. Og da er det ingen som iverksetter vassdragstiltak som kan være til nevneverdig skade eller ulemper for noen allmenne interesser uten konsesjon fra vassdragsmyndighetene. Og kulverter, brua og stikkringer regnes som vassdragstiltak. Og da er mange som tenker at må du søke etter vannressursloven uansett. Men så er det sånn at vannressursloven åpner for en samordning av tillatelser etter ulike sektormyndigheter. Nei, ulike sektorlover. Det vil si at vassdragsmyndighetene kan fastsette at det ikke er nødvendig med konsesjon etter vannressursloven dersom tiltaket behandles etter andre lovverk. Det vil si at du kan behandle etter andre lovverk, du trenger ikke å sende inn alt. Kulverter, de behandles normalt etter plan- og bygningsloven. Og det er det når dere tenker bruk av kulverter, så er det normalt etter plan- og bygningsloven. Og i det der så er det også forskrift om fysiske tiltak, bare sånn at dere er klar over det. Når etablering av kulverter inngår en reguleringsplan, vil NVE som hovedregel bestemme at reguleringsplan erstatter konsesjonsbehandlinga. Men da er det viktig å ivareta tilstrekkelig flomkapasitet, frie fiskeveier,
i kulverten, og det må være godt beskrevet i reguleringsplanen. Og det må spesifiseres i høringsbrevet til NV at reguleringsplanen innebærer vassdragstiltak som ønskes samordnet. Og da svarer NV at enten så sier de at det her må behandles etter en konsesjon, eller så kan det behandles etter andre sektorlover. Ja. Og da har jeg prøvd meg på en sånn flytskjema og har diskutert det litt, og det er sånn akkurat det med forskrift om fysiske tiltak når den kommer inn. Det kan den kan stå sidestilt med plan- og bygningsloven. Vi nå har jeg satt den under. Paragraf 20 var den samordningsparagrafen. Plan- og bygningsloven. Så sendes det på høring til NV, som da gjør en vurdering av om det her kan samordnes. Men hvis det er store interesser, så kan det gå direkte på en konsesjonspliktvurdering. Og da kan det hende, det er sjeldent at det skjer, men det kan hende da at du må søke om konsesjon. Og da er det vassdragsmyndighetene som overtar. Og det her forskrift om fysiske tiltak burde ha vært sidestilt med plan- og bygningsloven. Altså, brua og kulverta og stikkrenna behandles normalt etter plan- og bygningsloven og forskrift om fysiske tiltak. Og så kommer den biten med miljøgevinst og kostnader. Og det kan være store forskjeller på miljøgevinsten ved etablering av gode fiskeveier. Det er viktig, derfor er det viktig å kjenne igjen verdiene i vassdraget og konsekvensene ved sperring av fiskens frie gang. Og valg av løsning bør tilpasses prosjektet og det en skal ivareta. Og naturbaserte løsninger som romslige kulverter med naturlig elvebunn og ivaretakelse av kantvegetasjon vil erfaringsmessig ha lavere drifts- og vedlikeholdskostnader. Og det skal jo også en Frode snakke om senere, det med halvkulverter som er en sånn type løsning. Og dårlige løsninger de kan gi høyere driftskostnader. Så når at vi på utbygging da skal lage en, eller planlegge en løsning, så er det sånn at de kan få problemer med det etterpå hvis det blir en dårlig løsning, da, altså på drift. Og ivaretakelse av fiskevandring vil i mange tilfeller ha ført til god flomhåndtering, som dermed kan utgjøre en vinn-vinn-løsning. Sånn kan det skje ut hvis det blir for dårlig. Takk, Frank. Ja, som dere ser, så er det en solid oppgradering fra forrige rapport på den biten med lovverk og saksbehandling. Og så er det nye kapitlet som kom inn i den nye versjonen, nemlig etablering av frie fiskere, altså gode løsninger. Så det som vi har hatt fokus på i det kapitlet her, det er egentlig å framheve praktiske og gode løsninger som sikrer god fiskevandring. Og vi har fristet oss på det at vi har lagt en rangering med der vi satt på en måte foretrukket løsning først, og med en rangering nedover. Da. Som dere ser, så har vi satt bru øverst. Deretter en hvelvkulvert eller halvrøyr, og så en firkantkulvert eller bokskulvert og røyr. Kulverten til slutt da. Så vi skal gå litt igjennom de forskjellige løsningene. Bru kjenner vi jo til. Det er jo gjerne en stor konstruksjon. Har en viss spennvidde, og spennvidde her er det som karakteriserer om det er bru eller ikke. 2,5 meter. Det som er det fine med en bruløsning, det er at du beholder, hvis den bygges gunstig da, for å si det sånn, så vil du beholde elvas naturlige bredde, elveutformingen, og den naturlige elvebunnen vil du i mindre grad påvirke da. Den kan nesten forbli intakt. Og så klart så har du store brukonstruksjoner der du gjerne må ha pilarer og sånn. Det blir litt utenfor det som vi snakker om i den rapporten her da, men så det blir litt
litt eget da. Når du ser den løsningen her, så ser vi her at her er det jo gode vandringsforhold for fisk. Og brukkonstruksjoner er gjerne det. I tillegg så sikrer du gjerne god flommontering og kapasitet. Så her er det vinn-vinn-løsning både for fiskevandring og flommontering. Det som ofte du må gjøre når du skal bygge en bru, det er at den må prosjekteres. Det tar tid, det koster penger, og det tar lengre tid å bygge det. Altså bygge tida både med å etablere fundamentene og anlegge selve brua, tar lengre tid enn de andre løsningene. Så i tillegg til at du har høy byggkostnader, så er det også påkrevd inspeksjon med visse intervall. Så totalt sett så er det en litt høyere kostnad, men når vi ser for, eller kun tar hensyn til fisk og liv i elva, så er det helt klart den mest foretrukne løsningen. Og innenfor der også har vi jo type bru i fylling og sånn plaststøpte konstruksjoner også. Så har du velvkulverten som har skutt fart det siste tida. Det er jo egentlig bare et halvrør eller en velv som er fundamentert på en konstruksjon som vi ser her da. Enten med støpt fundament eller sånn prestøpte fundament som du setter etter hverandre, som du plasserer buen oppå. Det fine her er at du ivaretar den naturlige elvbunnen, og du kan også ha god flommontering. Så det som er viktig med en sånn løsning, det er at du må ha, det gjelder for så vidt bru også, at du må ha god kjennskap til grunnforholdene, i og med at du plasserer to fundament på hver side. Og størrelsen på tidsbruken, omfanget av grunnundersøkelser, er litt avhengig av størrelse på konstruksjonen. Her er også en utfordring, gjerne erosjon, undergang under fundamentene. Derfor er det viktig at det blir gjort riktig fra starten av, at de nødvendige fagfolkene er involvert. Av det vi har klart å hoste fram her i landet, så er det viser et stort spenn i kostnadene. Altså da, når vi regner kostnader, så regner vi for prosjektet går i gang til det er ferdig. Det vil si alltid for planlegging, prosjektering og bygging til det går trafikklast på. Og det som gjerne styrer kostnadene er velv og konstruksjonen, hvor mye grunnundersøkelse de gjør. Om det er god såle eller må du etablere en såle. Så det står et tall her for alltid fra 200 000 til 11 millioner. Nå sier jeg Norge. Her har vi behov for mer erfaring med den løsningen her, og flere prosjekteksempler. Og jeg skjønte at i Sverige så har de flere av denne løsningen, så jeg ser virkelig at vi skulle gjerne hatt en bedre dialog med Sverige for å få mer erfaring. Og da snakker jeg vi som byggherre, utbygger, sånn at vi på en måte kan anbefale den løsningen mer inn i prosjektene, og våre folk som både prosjekterer og skal bygge, få mer erfaring med løsningen. Så her har vi litt å jobbe med. Her er bare et lite, ja, kan du si noen illustrasjoner og bilder fra denne type løsningen. Som dere ser nede til høyre der, så et av utfordringene med når du bruker elementer. Derfor er det viktig med godt forarbeid og prosjektering. Så har vi en løsning med boks- og firkantkulvert. Den er stort sett i betong. Finnes i forhold til forskjellige størrelser og varianter. På så vidt grei å bygge og montere. Du kan etablere en såle og plassere de oppå, og da kommer de elementer som du setter inn til hverandre. Er det nødvendig, så kan du putte ulike tiltak inni. Naturlig elbunn er jo ønskelig. Og du kan jo ha terskler av betong, tre, stål. Enten for å holde igjen bunnsubstrat, eller for å gjøre gunstig vandring hvis det er litt helning på det. Her har vi et lite knippe med både løsninger inni og en løsning der vi ser at vi har fått etablert naturlig elvbunn. Det jeg glemte å si, i på en måte det kapitlet her, da, så har vi prøvd under hver løsning da, å ha med prosjekteksempler.
med litt mer info. Så har vi kulvert av rør. Det er jo det vi har flest av, og det er det det legges flest av også sånn, i utbyggingsprosjekter. Og det er ikke sånn at det her ikke trenger å være en god løsning i mange årsdag. Det er helt klart kan være en veldig grei løsning, så lenge det blir gjort riktig. Og i vår håndbok, N200, så står det at er det fisk i vassdraget, der du legger en kulvert eller stikker ned et rør, så skal det tilrettelegges for fiskevandring. Og det er et viktig punkt å ta med seg. Det som ofte er viktig da, når du skal legge stikkrenner eller et rør, unngå at du får et sprang ved utløpet. Det får du gjerne ved å legge den dypt ned i fyllinga. Gjerne gå på dimensjonen, så at du får lagt den ned, i tillegg til at du får etablert en naturlig elvbunn inni. Ja, så vi har egentlig i rapporten her, så har vi lagt inn en del gode råd i forbindelse med den. Jeg skal ikke ramse opp alle det, det kan dere kose dere med senere. Men i forhold til den prosjekteringen, i og med at vi må bare innse det at det er stikkeren og kulvert og rør det blir lagt mest av, og der er nok også der det syndes mest. Så vi har henvist også til en del gode moduler og håndbøker for å gjøre det her på en god måte da, for å sikre fiskevandring. Og så har vi med en del, ja, håper vi, gode illustrasjoner også, som viser hvordan du kan gjøre det på en så god måte som mulig da. Jeg tar med bare kort, vi har med litt om kantvegetasjon og erosjon, det er fordi det henger veldig tett sammen. Det er viktig både økologisk, det har en funksjon, kantvegetasjon i forhold til erosjon, og det er viktig og huske på når vi gjør tiltak at det er også et lovverk som beskytter kantvegetasjon. Det er bare for å nevne at det er med det også. Og som i den forrige rapporten så har vi fortsatt med kapittelet om utbedring. Det er fordi at det er fortsatt plasser der vi må gjøre utbedring, der det ikke skal skiftes til nye løsninger, så har vi med et kapittel om det. Og type, er det sprang ved utløpet på en konstruksjon, om det er stikker, en rør eller kulvert, så en mulig utbedringstiltak er å anlegge en terskel ved utløpet, så at du hever vannspeilet, sånn som det ene bildet her, sånn at vannspeilet blir stående inn i røret eller kulverten. Du kan også etablere ulike løsninger inni allerede eksisterende rør. Du har betongterskler, ospestokker, fleksiterskler nevnt. Så det er også gode løsninger som fungerer. Er det litt større sprang ved utløpet, så kan det bli nødvendig å bygge større konstruksjoner med fisketrapper og den type løsning. Skal bare kort nevne litt i forhold til det med hensyn til fiskevandring i veiprosjekter eller samferdselsprosjekter. Jeg tror et av de viktigste punktene er å involvere ulike fagressurser tidlig i prosjektoppstarten. Altså, da snakker du både folk med miljøfaglig bakgrunn, men også hydrologer, geoteknikere, veiplanleggere, at en tidlig på en måte løfter det med at her har du fisk i vassdraget, og det må hensyn ta i det videre prosjektet. Og i tillegg opprettholde eller få til en tidlig dialog med både statsforvaltere, fylkeskommunen der det er aktuelt, NVE, og ikke minst vil jeg slå et veldig slag for å ta med interesseorganisasjoner, sånn som Jeger og Fisk, Grunnlag, andre lokale ildsjeler som kjenner fiskebestandene i det vassdraget de skal berøre. Ta med de tidlig. Bekkenotat, utarbeide det tidlig. Få fram hvilke utfordringer vi har, hvilke bekker må vi hensyn ta, hvilke trenger vi kanskje ikke hensyn ta, der det ikke er fisk, og kanskje lage en rangering på at den putter de beste løsningene der det gjerne har størst miljøgevinst. Og så må vi utnytte bredden av fagpersonell. Altså, veieiere har sine fagpersonell, konsulenter har sine, miljøforvaltninger har sine, og ikke minst forskningsmiljøene har sine. Så vi må spille på lag der for å få de beste løsningene. Og så følge opp prosjektet på byggeplassen.
Gå og besøk anleggsplassen. Snakk med de som bygger. Noen ting ser greit ut på papiret når du planlegger det, andre, men verre å faktisk gjennomføre. Så reis til byggeplassen, gå på befaring. Kanskje kan du gjøre tilpassinger til det bedre mens det bygges. Det finnes mye god litteratur. Håper at den nye versjonen vil være et supplement til det som allerede er, og vi må bruke det. Er det vel det? Så må dere bare ta kontakt med oss hvis det er noen spørsmål, enten rapporten eller andre ting. Takk for oss. Har vi noen spørsmål her? Har vi noe fra nettet der, Marit? Ja, det var et spørsmål om at i kommunen så har en hatt utfordringer med riste på kulvertene som blir tettet igjen og som blir til hinder for fiskevandring. Om de har noen tanker om det? Riste som er tett, som er satt for kulverter og sperre for fiskevandring, har dere... Er det omtalt? Det er omtalt. Ja, det er omtalt med riste, ja. Utgangspunktet så vil vi ikke anbefale det i viktige bekk og elve med fiskevandring. Der det er etablert, så er det jo mulig å gjøre tilpasninger sånn at den kan passere da, med å fjerne noen av rillene eller sånt, men der må de gjerne spesifikt gå inn for hvert enkelt tilfelle og se på hva den kan gjøre. Men i utgangspunktet fraråder vi det da. Mm. Men det er omtalt i rapporten. Ja. Hvorfor har den da? Er det... Nei, det er jo ting og tang som kommer rekene da. Så du vil unngå gjerne i lange kulverter, der det er vanskelig å gå inn og gjøre, ta ut kvist og kvast og annet. At du vil ha det. Ja. Så, men, nå skjer det, så tenker jeg liksom, det er for, ikke for unger, ikke, ja, ikke, ikke at unger skal, eller? Ja, det kan det også være, ja. Ikke ha noe annet. Ja. Skal vi ha spørsmål fra Frode her? Du, det er mest en kommentar. Ja. Den kroppen som ble tatt i fjor, gjennom en noen hundre meter lang kulvert og komme ut på andre siden uten klær. Han skal være glad for at det ikke var gitter der, for da hadde han sett klistret fast og drukna. Ellers så vil jeg si det at du nevnte bekkenotat. Og for dem som ikke vet det, så har satt jo statsforvalteren i Agder, vi innførte bekkenotatene. De hjalp oss utrolig mye til å sortere det gode fra det unødvendig dumme. Altså, her trengs det ikke noe ting, her må vi ha noe ting. Da fikk vi sortert, det hjalp alle parter. Mm. Anbefales. Kjetil Flakke, Arendal Jeger- og Fiskerforening. Har Vegvesenet penger til å rette opp gamle feil? Eller må det søkes spesielt og en vanskelig vei å gå? Da spør du feil mann. Jeg skulle gjerne sagt ja, at vi har masse penger, men det kan jeg ikke si. Men vi har et ansvar om å rette opp i gamle feil, det har vi. Så anbefaling til deg, kjenner du til noe som Vegvesenet har som er et hinder, ta kontakt, så skal vi ta og følge det opp. Kan ikke garantere at vi får gjort noe med det, men hvis vi får vite om det, så kan vi følge det opp. Ja. Takk. Jeg kan bare supplere, altså vi har jo holdt på i Verdalen noen år, i 10 års tid, og der Vegvesenet, de tar litt sånn steg for steg og retter opp i gamle synder. Det blir ikke gjort alt på ett år, men det skjer ting. Vi prøver. Og det er en anbefaling til alle, altså vi har det her med kartlegging for å få liksom oversikt. Vi tar gjerne imot innspill, for vi er jo litt en mindre organisasjon enn vi var, så vi er færre folk. Så kjenner en til kulvert og stikkerne som utgjør et hinder, så det, må en ta kontakt da, sånn at vi får bli opplyst om det. Mm. Så kan vi ta tak i det i hvert fall. Bruker dere tilskuddsordninger eller andre muligheter for å finansiere opprydning i gamle synder? Ja, det spørsmålet kom ifra? Berit Husli, Jernbanedirektoratet. Jeg er veldig ny i Jernbanedirektoratet, bare for vi er jo litt i samme situasjon, sant? Mm. Ja. Nei, altså jeg tør ikke gå inn på det, for jeg kjenner ikke til det. Men jeg kjenner til at vi bruker det, nei. Så vi får det gjennom bevilgninger da. Mm. Ja. For det kan jo kanskje være noen muligheter der da, i forhold til at man, hvis man har synergieffekter da, med for eksempel sånn turistattraksjoner, ikke sant? Finnes det mange tilskuddsordninger. Ja,